Lite Ulrik, vänta lite grann. Ska vi dra, var det Thomas? Ta med honom. Nej, kom hit. Vi får inte vara där. Då. Jag tror det är bra. Vi måste därför att vi tyckte på oss inte sen så fel. Då blir det riktigt, då det bredde sin tur. Tyckte på oss inte sen så fel. Ja. Hvis du skulle det brede. Men. Skulle det brede. Ja. I plage brede hele dagen. Lars Ove. Det er deilig. Må være så langt bak for boken. Nei, men det ser ut som den henger på det, så det kan ha være anatomisk at det ser sånn ut på det. Vi vil at du skal rette det ut, sånn som du skal i markløft. Ja. Det kan ha bare med den måten du står på som gjør det. Eirik? Ja. Ja. Breben? Men det kan være at det ser annerledes ut på det, og det føles... Jeg skjønner hva du mener. Det er vanskelig å bytte. Det er det som er greia. Det er vanskelig å slå det også. Ja. Jeg plasker de her. Det ser ut som han tenker. Ja. Hva skjønte du det? Ser du? Du må ikke holde på en annen. Det er ikke lov å holde. Hold på beinene. Er det 60 nå? Vi er på 60, ja. Vi er på Tarjei. Ja. Det er Stian det neste. Ja. Det er Stian nå, så det er Thomas. Ja. Vassengen. Står over. Står over, ja. Østli. Ja. Så dra den fram mellom klostertruen, eller? Skal prøve ut. Prøve ut den. Ja, flott. Tellen. Ja. Sjølvik. Jeg har lyst til at du skal bruke de klossene, Sjølvik, så du får litt løft, så vi klarer å se det. Det blir bra. Ja, flott. Helgesen? Ja. Jep. Renatas? Ja. Ja. Mathias? Skip. Ugelvik. Husk på å rette ut hele overkroppen. Ja. Klager på noe helt i gang. Du sverer jo. Ja, det er jobben min. Der ja! Fineste du skal gjøre. Christer. Gustafsson. Ja, flott. Sødal. Jep. Bra, bra, bra. Larsen. Stramme kjernen. Ja.
går vi opp 5 kilo til gutta, og Koi blir det igjen første mann. Det ser ut som en kalkkrig her, vet du. Hæ? Ja. Da det Koi. Der ja. Nå, må føres ned. Kom igjen. Kom igjen, Koi, det her har du. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Andre hånden. Kom igjen. Du får den, du får den. Det bra. Brede. Kjempe inn den. Prøver å stå bak. Prøv den. Brister frem skuldre bak, og så drar du opp. Der ja. Flott. Lars Ove. Det står fint. Yes! Den var fin, Lars-Ove. Eirik? Ja. Den blir bedre på løftinga etter hvert som det går her. Ja. Jep! Preben? Det er åpenbart en automatisering som skjer i... Ja! Ja! Her er jeg! Lås ut knær og skuldre, folkens! Hofta fram! Ja! Først igjen! Yes! Vassengen? Ja. Oi! Kom igjen! Ja! Haustli? Ja. Klem og hold. Kom igjen. Nei. Kom igjen. Åh, du er så nærme. Klem hardt. Helt opp. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Trekk helt ned. Ja, den er litt dumt. Ja. Helland? Det er rart hvor folk til grepsikker varierer fra øvelse til øvelse. Rolling Thunder til det her, for eksempel. Og rett ut føtten. Flott. Nei, no lift. Sjølvik!
til å dra slutte. Rett ut kne og hofte og skulder, og føre ned igjen. Nydelig, klemme hardt. Ja! Satan for et grep, da. Daniel! Ja. Flott. Kalk ikke det. Renatas? Nei, det kalk opp der da. Ja, oh, nei, det bare ikke tid til det. Ja. Kjempe skal du. Ja. Det er det. Mathias? Ugelvik, du er jo 65. Husk på skuldre og kne. Klem som bare det. Ja. Christer. Ja. Flott. Gustavsen. Sødal. Og Larsen skip. Da laster vi på 5 kilo til. Koi, da du bytter først. Gjør det like som i stad, og følge ned. Preben.
Nej, han är bort. Vi vill slå det rätta ut en gång till. Kom igen. Ja, du. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Bra jobbat, Bredden. Tarjei. Må du holde bare greie å holde den på veien igjen også? Kom igjen. Ja, den har du. Til Stian. Det er fryktelig vanskelig å dømme, Thomas. Det er så, den blir vridt så. Det er et eller annet annet med Rolling Thunder som gjør at den blir mer square. Kom igjen. Ja! Og enkelte løfter at det er så lett å slå sånn som det er. Thomas Vassengen. Nei, det er enkelte av dere som synes det er så veldig fint at dere har høy skulder og kontrollert skulder, mens andre så kan det være anatomien som gjør at det ser runde ut da. Det er bare noen som er det så lett å dømme. Ja! Nei! Nei! Ja! Å ja! Skjelvik! Hjelper å bytte hånd. Gidde du å bruke klossene, Skjelvik? Prøv å gi ungguttene en sjans også. Hvor gjelder det? Ja! Haha! Det var bedre enn i sted! Daniel!